Dette er det fjerde av fire flotte kunstverk i forbindelse med advent. Titlen på dette er Blå dag, og det er et litografi. Kunstneren er Ole Ertseid, og det har en størrelse på 50 ganger 110. Verdien av dette er ca. 4800 kroner. Og her må dere følge godt med i forhold til tidspunktene. Dette loddsalget starter søndag 20. desember, og det avsluttes julaften klokka 12. Det er veldig kort frist, og VIPS-nummer det er 10 76 71, og ytterligere informasjon finner du på Facebook.